Velkommen tilbake til TV Telemark i dag. Nå har vi tatt turen til Lunde barneskole i Skien. Jeg står foran det gamle bygget fra 1956 som Riksantikvaren har fredet. Og det er også blitt hedret i det splitter nye bygget til 160 millioner kroner som vi skal få lov til å ta en titt på nå. Ja, da har vi uka tak i rektoren ved Lunde skole, Line Refsdal. Gratulerer så mye med dette nye bygget. Jo, tusen takk. Hvordan er det? Hvordan føles det å være rektor for et så nytt bygg? Ja, det er en fantastisk følelse. Både det å ha vært med på prosessen med bygg, men også det å skulle flytte inn og glede så mange både elever og lærere med å komme inn i ny skole. Lunde skole er jo 150 år gammel, og dere har jo lenge slitt med litt eldre bygg. Kan du si litt om forskjellen fra de gamle bygningene til dette nye? Ja, det er ganske mange forskjeller på det, både i forhold til undervisningslokalene. Klasserommet var jo, der vi var nå sist, så var vi jo på en gammel ungdomsskole. Så mange av klasserommene var gjort om fra spesialrom til klasserom på en billigst mulig måte. Dårlig inneklima, vinduer som ikke kan åpnes. Og ikke minst da toalettforhold til elevene har jo blitt noe helt annet her som vi har kommet nå. Fra å nesten kvie seg for å bruke do i friminutta, så er det jo flotte nye toaletter her som elevene synes er kjempefine, og som de gleder seg over å kunne bruke. Og det er pyntet med kunst. Vi sitter foran Lundekraft. Kan du fortelle litt bakgrunnen for det bildet? Ja, det har jo vært flere kunstnere med på utsmykningen av Lunde barneskole. Det som er her, det er Hilde og Bård Tørdal som har laget. Og de er da inspirert av data, som mange av våre elever også er inspirert av. Så det er liksom hentet inspirasjon da, fra dataspill. Så mange av elevene kjenner jo igjen symbolene i kunsten. For elevene, de merker jo stor forskjell. Her er fargekombinasjoner som er tatt hensyn til, og det er lyddemping. Hvordan tror du arbeidshverdagen til elevene er? Ja, den er nok noe helt annet. Både i forhold til, som du sier, det med lyd. Det er en mye mer dempet lyd. Man trenger ikke å tenke på om lufta er god eller dårlig når man kommer på skolen. Alle bruker innesko, så vi er liksom veldig opptatt av at vi skal ha det ryddig og pent og ordentlig rundt oss. Så alle de tingene er mye lettere å holde orden på, sånn at man kan bruke tida på læring, da, som er vår hovedoppgave. Enni og Hedda, gratulerer med nytt skolebygg. Hvordan føles det? Det føles veldig bra. Det er veldig fint her. Ja, samme som meg. Det er veldig fint og nytt og moderne. Vi har merket at det er masse forskjellig fargebruk her. Hva betyr disse fargene? Det vet jeg ikke helt. Det er S-bygget da. Det var veldig mange sånne farger på det. Så det er liksom på en måte de fargene derfra har vi tatt over hit. Selv om det var jo ikke lilla for eksempel da. Men, ja. Så hvert trinn har fått sin farge? Ja. Hvordan var det i den gamle bygget? Kan dere fortelle litt om hvordan skolehverdagen var da? Det var veldig dårlig luft, og det hendte at vi måtte gå ut i timen. Når vi hadde veldig lange timer, at vi måtte gå ut og liksom få litt frisk luft og sånn. Og så greide vi ikke å konsentrere oss, og fikk veldig vondt i hodet, for det var veldig dårlig luft. Og veldig dårlig klasserom og sånt. Er det sånn nå da? Nei. Det er ikke det nå. Nå er det veldig fint her og veldig bra luft og alt sånn. Er det bedre for læringen, tror du? Ja, jeg tror det. Og du snakket nå om tavla i det gamle klasserommet. Kan du fortelle hvordan det var? Ja, det var noen som hadde vasket tavla med noen feil ting, og så da ble den veldig blank. Og så hvis du satt på en måte i feil vinkel, så kom det bare masse lys på tavla. Og vi måtte kjøpe sånn spesialkritt, at det synes bedre på tavla. Så det var litt vanskelig av og til å se hva som sto der. Men ja, så jeg liker mye bedre nye klasserom og nye skoler nå. Er det mer inspirerende? Ja, man kan si det. De forrige bygget var jo sånn skikkelig grått og myggent. Og nå er det sånn farger og moderne og fint. Lærerne merker sikkert forskjell de også. Lærerne sier at de merker stor forskjell, og jeg opplever jo den store trivselen lærerne har etter at de har kommet hit også. Det er stor glede blant personalet, både lærere og andre ansatte.
Ja, dere må vel nesten føle dere litt privilegiert. Mange skoler som blir lagt ned, dere fikk 160 millioner til dette bygget her, og har vært her noen måneder nå. Tenker dere på det noen gang i hverdagen? Ja, det er klart vi tenker på det, selv om det er veldig mange andre som også tenker at det har Lunde fortjent etter så mange år med venting. For det er jo ikke noe hemmelighet at Lunde har vært en skole som har stadig blitt utsatt å bygge. Og Skien kommune har jo bygd mange andre nye skoler også, så sånn totalt sett altså er vi mange heldige skoler i Skien. Men vi er kanskje, vi føler oss nå aller mest heldige som har den aller fineste og nyeste skolen. Er det sånn at det nye bygget gjør at dere gleder dere til å gå på skolen? Ja. Ja. Et slikt miljø må jo bare inspirere til læring. Nå skal du straks få vite hvem som skal til pers i ærlig talt, men før det, her er været og Thea i morgen.